snakket også med Kent Håvard Eriksen, Sandnes Ulf-spiller. Du har nettopp spilt kamp mot Sogndal. Hva synes du om kampen? Nei, det jo litt sånn typisk match hvor du, ja, du vet at det et tøft lag du møter borte, og du ville gjerne ha tatt ett poeng før matchen. Underveis i kampen her så er vi veldig gode, så da ligger vi an til tre, men så får du med en mot slutten her, og det, ja, isolert sett så er det et OK resultat for begge lag. Du fikk jo deg en scoring i dag, kan du fortelle litt om den? Ja, det er for en mulighet der hvor jeg tenker at det egentlig bare er å prøve skuddet, og ja, så gården er litt heldig der, men samtidig så er det en god avslutning, så det er fint å se den går inn. Obos-ligaen er nå i gang. Hva kjennes det å være i gang? Nei, det er deilig, absolutt. Og spesielt etter å ha vært skadet en god stund, så er det godt å være tilbake på banen og levere scoring og få et poeng her i dag. Har du sett deg noen egne mål for sesongen? Ja, så jeg vil jo selvfølgelig være med å kjempe helt der oppe med Sandnes Ulf. Og så har jeg ambisjoner også om å score en del mål, så er vi godt i gang. Da var jeg grunnen, så takk skal du ha. Lykke til videre. Takk for det.